Vi var her sist. Vi gjorde på å snakke om symbolske data, symbolske operasjoner. Altså det at vi jobber i en virtuell verden, og at det er en viktig del av verden. Fordelen er selvfølgelig at når data er på symbolsk form, digitalisert, så kan det overføres, lagres og behandles i en datamaskin. Det er jo også mulig å frigjøre oss fra tidlige representasjoner. Vi hadde eksempler på musikk, fra plater til filer, penger, fra pengesedler og mynter til bits i en datamaskin, kart fra papir til datamaskin, og så videre. Problemet er at vi jobber jo tross alt i en verden der det fysisk også har betydning. Blant annet vi mennesker, vi har ikke noen sånn USB-tilkobling. Så vi bruker fingre, øyne, lyd og så videre. Og da må vi ha sånne periferienheter som ligger i periferien rundt datamaskinen for å koble til. Sant? Vi bruker tastatur på input. Og noen sier om få år så vil tastaturet forsvinne, da snakker vi med datamaskinen. Det har de sagt i 50 år nå. Det er selvfølgelig bare tull. Fordi at snakkerommet kan vi bruke på menneske-menneske-kommunikasjon. Og det er veldig greit. For hvis jeg skulle snakke til den, så må jeg si, nå snakker jeg ikke til deg, nå snakker jeg til de her. Så får du masse problemer. I stedet for så bruker jeg tastaturet når jeg skal snakke med datamaskinen. Mus, posisjonsinput, touch, direkte posisjonsinput. Av og til er det en fordel, av og til er det en fordel. For eksempel, min nye mobiltelefon har ikke piltaster, det irriterer meg grenseløst. For det går så mye senere å skrive når du skal gjøre små rettinger i et dokument. Visst nok kan du sitte og peke med fingrene, visst nok får du en kurs så du kan flytte. Men det er tregere enn å bare slå et trykk på piltasten. Og vi har printer. Og så kan vi koble til den fysiske verden med sånne konvertere. Og det her er en konverter, den mikken som henger her. Den konverterer fra analog. Altså den fanger jo opp lydbølgene. Og denne boksen her antar jeg konverterer fra analog til digital. Jeg regner med at han sender digitalt. Han kan sende analogt, det er ikke sikker på. Men en eller annen sted skjer en konvertering til digitalt. Og så er det høyttaleren motsatt vei. De der bitene som ligger på filen, de blir kjørt via en konverter, slik at vi lager lyd ut på høyttaleren. Så har vi en annen måte å komme på symbolsk på. En sånn verktøymaskin ser veldig avansert ut, men egentlig er det en slags printer. Det vil si at det er en maskin du kan styre. Og den styringen som skjer, det er posisjon. Og så er det sånne ting som verktøyhastighet. Og den typen ting. Trykk kan du regulere. Dette er sikkert en seksaksemaskin. Du har tre akser å kjøre maskinen i, X, Y, Z. Og så har du et verktøyhode her du kan rotere, så får du tre akser til. Så må man gjøre industrien, altså datamaskinen styrer fresemaskinen, og fresemaskinen tar i dag digitale signal. Bilfabrikkene bruker roboter i veldig stor grad, og i moderne bilfabrikk så ser du mye roboter og få folk. Slik at de gjør en operasjon, ganske enkle greier egentlig, men se på den som en slags printer, det er ikke noe mer enn lemik her enn det. Du styrer det, du sier gå til den posisjonen, så setter du på sveiseapparatet, og så kjører du en stripe bort sånn, og så går du tilbake igjen. Og det er selvfølgelig veldig greit i bilfabrikk, for du har gjentagelser av de samme operasjonene. Det var jo sett på som et eksempel på sånn monotont arbeid en gang i tiden du jobber på bilfabrikk, og i dag så er det robotene som gjør det monotone arbeidet. Droner, de er begge deler. Noen droner, de fleste, styres jo fra et eller annet kontrollsentral. Men droner kan også jobbe autonomt, altså alene, da følger de et program. Så her er det egentlig et menneskestyrt fly veldig ofte, men mennesket sitter da i en annen kontorbrakke borte i Las Vegas, eller Nevada-ørkenen, og dronene i Afghanistan. 3D-printing, også ganske interessant. Mange hadde jo enorme vyer på disse 3D-printingene, det er igjen sånn hypet der. De sier det kommer til å overta all industriproduksjon. De gjør det selvfølgelig ikke, men
de kommer inn i tillegg til annen form for produksjon. En sånn 3D-printer koster for noen få tusen, de enkleste formene den her. Og den har da en ledning med plast, og så drypper han plastdråper ned på et underlag, og så kan du styre det eksempel til å bygge avanserte ting. Billig, enkel. Men det er selvfølgelig mer avanserte ting, så du kan bygge mer komplekse enheter. Og du kan bygge i metall, du bruker metallpulver. Men det vanlige er da, disse billige, de bruker en sånn plastledning som de smelter og drypper. Det som er mer vanlig er å ha et sånt pulverbad. Et sånt bad av plast eller metall. Og så bruker du en laser til å brenne inn i det. Så får du det pulveret som er brent, det henger fast, og det andre bare blåser du bort etterpå. Fordelen med det der er at du kan lage one of a kind relativt billig. Så det brukes blant annet for sånne øreplugger som skal puttes inn i ørene for de som hører dårlig. Det skal tilpasses øregangen. Det printer de i dag. Hvorfor det? For alle er forskjellige. En del sånne strenger og andre ting for å regulere tenner. Det også er individuelt. Det printer de også. Og de snakker om å printe ledd i kroppen. Trenger du et nytt hoftebein, så får du et som ligner på det gamle, men printer det i et eller annet type stoff. Men selvfølgelig ulempen med det her er at hvis du skal lage mange, så er det ganske dyrt. Mange like. Ikke mange øreplugger, for det er veldig enkle ting. Det går som et uvær. Men skal du for eksempel lage biler med denne metoden her, så er det nok ikke interessant, fordi at når det gjelder like ting, så er tradisjonell produksjon mer effektivt. Men alle steder der tingene er ulike, så vil det her kunne være en fremtid. Og de printerne finnes fra sånne bittesmå. Det er sånne som er 6-7 meter lange. Og de printer også i betong. Da styrer de vel en annen betongbil, kan du tenke meg. Vi har litt erfaring med, for på Osø så har vi lager modeller, sant? De lages vanligvis i tre. Og her har vi laget en i plast som er printet, og bygget nedenifra opp. Det som er litt interessant her, er at vi oppdaget at nøyaktigheten ikke var god nok. For når du printer i plast, da er varm plast som da lages lag for lag, så får du temperaturforskjeller, og da forskyver materialet seg. Det er akkurat samme problemet de har i støperiet, det er akkurat samme problemet de har overalt ellers. At når ting blir varmt, så endrer det størrelse, og så får du et problem. Og det fikk vi også med printing. Vi trodde at det skulle være unngå alle sånne problemer, for de sier at du får en helt lik enhet, men det får du altså ikke. Ja, plastmaterialet forskjøpt seg, og så selvfølgelig det er dyrt å lage store ting. Jeg tror du får se 10.000 lage den der. Men det er litt interessant, og det er sånn opp- og kommende teknologi, men kunsten er å finne anvendelsen for den. Roboter kan redde norsk industri, sier Teknisk Ukeblad. Det sier også en rapport som er laget av Teknologisk råd. Den legger de veldig mye merke på bruk av roboter. Og jeg ser jo det at industrien rundt omkring er involvert. Jeg har ett robotprosjekt med Osø Metall, sammen med Sintef. Brunvoll skal nå kjøpe noen roboter. Og den nye møbelfabrikken Skipno, der skal vi også lage en sånn robotlinje. Så alt rutinarbeid i produksjonen overtas av en robot som egentlig er en enhet som vi kan styre på tilsvarende måte som en printer. Verden blir symbolsk, og som vi har sett på, de symbolske delene blir de viktige. Og datamaskinen kan behandle symbolske data, og det kan også da være at output helt til slutt er en fysisk operasjon. Det gir oss mulighet til å bruke IT til å tenke nytt, det skal vi se mer på. Og så muligheten da for store gevinster hvis man gjør ting rett. Her var et lite eksempel som kom opp. Jeg tenkte vi skulle bruke litt tid på å se om vi kan tenke nytt her. Av og til så kommer det sånne grufulle reportasjer på Dagsrevyen uten som bønder som har vansmektet kyene eller sauene eller geitene sine. Og da kommer det ønske om bedre kontroll. Og så sier man, vel, hvis du må sikkert kontrollere 2, 3, 4 ganger i året. Og det er dyrt.
Kan vi finne en IT-løsning som gjør dette mulig innenfor praktiske og økonomiske begrensninger? Det er mange løsninger her. Er det noen ideer? Chip i hvert dyr. Ja. Datamaskinen som styrer og slipper mat. Ja, og det høres, det høres litt utenkelig ut at du skal ha en chip i hvert dyr, men mange av de søyene som går på fjellet har jo noe med en sånn boks her. Og det er ikke Walkman med musikk, det er en GPS som de sender beskjed til bonden hvor de er henne. Rapporterer inn hver dag. Jeg har spist så mye gress, og vær er fint, og ellers har vi det bra. Men, så det er mulig å følge med, da. For det er enheten mye så billig at du kan gjøre det. Så det har vært en mulighet. Flere muligheter. En enkel mulighet, sånn at du kommer i alle fjøs, og sier at skal du være bonde, skal du ha støtte, så må du ha internett, og så må du ha et kamera i fjøset ditt. Så kan en annen kontrollere, selvfølgelig. Sannsynligvis vil du kunne se veldig mye med det. Ulempen med det er at de fleste gårdsbruk ligger på landet, og der er det dårlig internett. Ja, det kan være praktisk problem. Min løsning på det her, det er jo det at hvis du har vært på en bondegård, så er den bilen som ofte står der ute, så spør hvem er det så her? Nei, det er veterinæren, sier de. Veterinæren er ofte på besøk på norske gårder. Så da kunne du gjøre at hver veterinærbesøk blir også registrert på data i dag. Så hvis du har hatt et veterinærbesøk siste halvår, så trenger ikke du ingen kontroll. Sånn? Vi registrerer hver gang veterinæren er der. Og da, hvis det er slik, vi bare sier at veterinæren må ha vært der minst en gang hvert halvår for kontroll, men har han vært der i et annet gjøremål, som å inseminere en ku, så er det godt nok. Men da har han vært inne i fjøset. Og da vil 99 av 100 gårder ikke trenge en ekstra veterinær. Fordi de har veterinæren på besøk hvertfall en gang i halvår, sikkert hver gang. Så du trenger bare registrere de dataene, og så må du lage en liste over de gårdene der veterinæren ikke har vært, og der må du da sende veterinæren på eget oppdrag. Så kostnaden blir helt marginale. Så du kan gjøre det ved hjelp av data. Men ideen er at ingen slipper unna da. Og de som er da seriøse og driver vanlig, de vil jo da selvfølgelig aldri betale en krone ekstra for veterinæren, fordi at han er der likevel. Så når du har data, big data her, alt som har skjedd, så kan du bruke de dataene til å lage en veldig enkel kontrollordning. Så bare de bondegårdene som ikke har hatt veterinær på besøk siste måned, de får den ekstra kontroll. Nei, i grunnen til jeg tok det, det var her det ble sagt at det her var helt umulig å få til, for det var så store kostnader, men det er ikke store kostnader. Det her er også kvalitetskontrollert med en veterinær, så det er greit. Fordeler, ulemper med formalisering. Hvis vi har et høyt formaliseringsnivå, så kan vi automatisere. Det er jo den store gevinsten med automatisering. Eller bilfabrikk. Men du kan risikere noe fleksibilitet. Så fordelen med automatisering og ulempen med mangel fleksibilitet, det varierer fra anvendt til anvendelse. Så her blir en slags sånn cost-benefit, en sånn balansesituasjon. Og det er flere måter å håndtere den på, det skal vi se det på. Formalisering som ikke virker. Vi kan si at all kommunikasjon, for eksempel på e-post som vi diskuterte, skal fra nå av gå via formaliserte skjema. Du skal ikke sende melding om flyttet forelesning på et kvitt ark, kvitt e-post. Du skal sende det på skjema for flytting av forelesning. Da kan disse dataene tas inn i alle sine kalendere, og høyskolen kan registrere det her i forhold til rombehov og sånne ting, så da kan de dataene utnyttes. Så for jeg sender melding til dere, forelesningen sånn og sånn er avlyst, så får ikke høyskolen beskjed om at det blir et ledig rom. Men fylte jeg ut et skjema om at forelesningen blir avlyst, så ville vi se at det blir et ledig rom. Men det virker ikke, fordi det blir for lite fleksibelt. Du må ha haugevis av skjema for alle mulige formål, og likevel vil du finne situasjoner der du ikke har et egnet skjema. I tillegg så er det ikke sikkert foreleser gidder å lete i den listen over skjema, så han sender en vanlig e-post likevel. Her er et godt eksempel. Studentportal, det er en sånn front de bruker i Bergen. De hadde en webside på kurset. Og som standard på den websiden så stod det en timeplan.
fylt opp hele siden. Da har de sagt alle kursene til timeplan. Den er viktig å vise. Da får man tenke, hva er et kurs? Jo, dette kurset her har en timeplan. IB151 har en timeplan. Men har alle kurs på høyskolen timeplan? Nei, vi har noen sånne seminarer i logistikk som går i løpet av en uke. De har ikke en timeplan på samme måte, en sånn ukentlig plan som andre kurs. Jeg har det kurset mitt i Bergen, så gir jeg i samlinger. Og det er jo ingen vanlig timeplan det heller. Så de sier alle kurser timeplan, men det er feil. Og da blir største del av websiden på kurset brukes til ingenting. Det er tåpelig. Skal si alle kurs har vekttall eller studiepoeng? Det er heller ikke sikkert. Vi har kurs som ikke gir studiepoeng. Har alle kursene eksamen? Nei. Har alle kursene foreleser? Nei. Så skal du definere begrepet kurs i dere skal lage system for et universitet eller en høyskole, så vil du oppdage at det er vanskelig å få til. Det er meget, meget fleksibelt. For kurs finnes i alle mulige former. Ja, så mye sånn automatikk som ikke fungerer som du forventer. Sånn automatisk bullet i word, sånn at du lager lister for automatisk punkter på. Veldig fint hvis det er det du skal ha, veldig tungt hvis det er det du ikke skal ha. Hvis du bruker engelsk versjon av Word og skriver norsk, vil alle små i-er rettes til stor i. Det er heller ikke så veldig praktisk. Det automatikken fungerer ikke. De forstår ikke at du skriver norsk. Nå må jeg si, i Word har de vært flinkere. Det de har gjort nå, er at de gjør ikke det der hvis de oppdager språket norsk. Så det er de smarte. Når de setter på, sier du skriver et eller annet, hvis de tror du skriver minus et eller annet, og så sier de, oi, han vil ha bullet list, så de endrer det til punktum. Men det kunne hende du vil ha minus, da har de det lille symbolet der, så du kan rette det opp igjen og si, jeg vil ha det jeg skrev først. Jeg vil ikke at du skal gjøre denne retningen her. Så det har de oppdaget i ny Word. Her har de, altså, og da er det greit. For kanskje i 9 av 10 tilfeller gjør de akkurat det du vil ha, men i de 10. tilfellet så kan du rette tilbake igjen. Excel er selvfølgelig et mye dårligere produkt. Det sjokkerer meg egentlig hver gang jeg bruker Excel, hvor elendig det egentlig er. For de har et hyperhead som automatisk, og jeg brukte det eksempelet at det skulle gi karakterer. Og da skrev jeg på første karakter, så skrev jeg C+, neste kandidat fikk C, og så trykker jeg karakterskriteren, og da la inn den C+, der, fordi at han trodde at jeg begynte på den sekvensen der. Det er veldig greit. Hvis jeg skulle skrive høgskolen i Molde, høgskolen i Molde, og jeg skriver H her, så foreslår han høgskolen i Molde. Kjempefint. Slipper jeg skrive resten. Men de må ikke bruke den vanlige CR-karakterskriteren-knappen på tastaturet, for den bruker du for å komme til neste felt. Det hvis du basic gjør, for eksempel det de andre personer gjør, de bruker tab i stedet for. Så hvis du vil ha det de foreslår, så trykker du den piltasten til høyre, og så får du det også. Da er det ingen grunn til misforståelse, for det er ikke noen grunn til å trykke den tasten uten at du vil ha akkurat det de foreslår. Så derfor vil den automatikken i Excel lett kunne føre til feil situasjoner. Manuell behandling er fleksibel. Det er helt åpenbart, sant? Og den fleksibiliteten får du når du er på en restaurant, for eksempel. Men her er et eksempel fra en liten bedrift. En kunde ringer og sier, du, vi trenger 100 eksemplarer artikkel A1. Kan du levere det på torsdag? Men du har ikke det på lager. Hva sier du da? Men du sier, du, vi leverer 50 på torsdag, og 50 neste uke. Og dersom vi ikke har A1 i det hele tatt, så kan vi si, ok, du skal få denne A2-modellen til samme pris. Vil du ha det? Så du kan gå inn og en lett forhandling med kunden. Nå kan du gjøre det. Jo, hvis du snakker med kunden på telefon, hvis du kommuniserer med kunden på e-post, men ikke hvis det her er en datamaskin som sender en ordre til deg. Vi snakket om det her med ARK-kjeden som sender oss genererte mail. Bokhandelen bestiller en bok inn i ARK-systemet. ARK sender en generert mail til oss. Da kan ikke vi gjøre noe. Da har vi fått en bestilling. Jo, vi kan ringe bokhandleren og si, dere må kansellere den bestillingen og heller bestille det her. Sånn. I stedet for å bestille 8 eksemplar som er dyrt, så bestiller dere 10 eksemplar, sånn, som er mye billigere. Det kan vi gjøre. Eller vi gidder ikke. Vi bare sender de 8 og tar full pris for dem. Så
Det er en ulempe når du har den automatiske kommunikasjonen, at du mister fleksibiliteten. Men så har vi både og løsninger, det er selvfølgelig ideelle. Veldig godt eksempel, innsjekking. De fleste bruker automat. Flere og flere, for det de forstår hva automaten skal brukes. Men de har den der fysiske skranken der borte på unntakene. Og unntakene kan være de med komplekse reiser, de som har mistet bagasjen sin, de som ikke finner billetten eller husker billettnummeret, og de som ikke har lyst til å bruke automaten. Det er en forhold for begge parter. 1. Vi som lager automaten trenger ikke programmere inn alle unntakstilfeller. Automaten tar standard. Hvis det ikke er standard, får du beskjed «contact» denne personen som sitter der borte. Så da blir programmet mye enklere. Det er klart at dette fungerer på store flyplasser, der man før hadde 100 sånne desker for å sjekke inn, så kan man nå klare seg ideelt sett bare med én. Men på små flyplasser, der det kanskje var én fra før, så er det jo ingen gevinst å hente på å sette inn noen automater. Og vi har litt problem på enkelte jernbanestasjoner, sånn T-banestasjoner, der er det ingen som selger billetter. Da må automaten virke. Hvis ikke automaten virker, får ikke du billett. Så der har vi et problem, og du mister fleksibilitet. Jeg skulle kjøpe en gang togbillett fra Roma ut til Funicimi, den flyplassen i Roma. Og den kostet 7500 lire, det her var lenge siden, før euroen. Og så puttet de på 10.000 lire, og så sa maskinen, nei, jeg kan ikke gi vekselpenger. En dum maskin. Han skulle selvfølgelig sagt, jeg kan ikke ta vekselpenger, vil du likevel kjøpe billett? Altså, jeg kastet bort 2500 lire, som var 12 kroner, 22 øre, noe sånt. Men det nektet han, så jeg fikk ikke kjøpe billett. Men da jeg kjøpte selvfølgelig billett til stasjonen bortenfor, så det kostet 10.000 lire, jeg fant det som kostet 10.000 lire da. Men selvfølgelig, det er veldig, altså, der mister du fleksibilitet, og selvfølgelig så er den fleksibiliteten kun du bygde inn i maskinen. Advarsel, du får ikke penger tilbake, vil du likevel betale kjøpe billetten? Ja, sant. Hvis jeg ikke hadde kjøpt billetten, så hadde jeg hatt problem med å nå fly, og det ville koste meg mye mer. Sentralbordsystemer, noe er automatikk, men operatør som default. Så får den med sånne systemer, høy grad automatisering, men de er også fleksible. Og som sagt, automatiseringen, programmeringen av maskinene blir vesentlig forenklet, fordi at unntakene håndteres der, av et menneske som kan tenke. Så mye mer krevende om automatikken skal ta seg alt. Så i alle de bedriftene vi innfører roboter, så gjør roboter noe, men det er også mennesker der for å gjøre andre ting. På en skip nå har vi estimert at 40% av arbeidet kan gjøres av roboter, 60% må gjøres av mennesker. Vi snakket om store organisasjoner, jeg har igjen tilbake til eksempelet med Gilde, fryselager og fryseboksen hjemme. Store organisasjoner, alle prosessene formaliserte. Hvorfor det? Jo, for de ønsker en enhetlig behandling. Hvis du ringer gjensidige, skal ikke du få en behandling hvis det var Anders hotellfonen, og en annen behandling hvis det var Anders hotellfonen. De ønsker å ha rutiner, derfor lærer de jo folk, og de følger skript og rutiner på hva de skal gjøre. De vil ikke ha individuelle forskjeller. Antall operasjoner de gjør, datamengder, krever også formalisering og faste regler. Sånn som på Gilde fryselager. Hvis du ikke hadde faste rutiner, så vil det bli ført til kaos. Og hvis nok vil de faste rutinene ha noen problemer, noen ringer og bestiller 4 kilo laks, og så sier de, nei, dessverre, vi har laks bare i 5 og 10 kilos pakninger. Du får ikke kjøpt 4 kilo laks. Du får vente den nærmeste pakningsstørrelsen. Mister litt fleksibilitet, men de får rutiner. Da kan de bruke strekkoder. De går ikke inn og henter en laks fra en kasse og gir til deg. De kan ta ut hele kassen. Kanskje forlanger de at du tar ut hele palen, for eksempel. Så de får en begrensning. De mister litt fleksibilitet, men de får effektivitet. I små organisasjoner er dette ikke nødvendig. Mindre volym, så kan du håndtere hver enkelt ordre for seg selv. Så på Osøy, og sånne bedrifter som har begrenset antall ordre, så
så får vi ordrene på mail, stort sett. Ofte har det vært en snakk om det her på telefon på forhånd. Men så har vi vedlegg til mail med alle data, store datamengder, de leser vi inn automatisk. Ikke noe problem. I Visual Basic, for eksempel Access, som vi bruker, så kan du lese inn Excel direkte. Så der får vi både i pose og sekk, vi får fleksibilitet med manuell behandling, og så får vi automatisk innlesing av data. Det er litt som på flyplassen. Kostnadene med å formalisere og innføre automatiske program er mindre i store organisasjoner enn i små. For de store organisasjonene har ofte tilrettelagt for denne automatiseringen. De har de rutinene. Så jeg sier når dataen kom på 50-60-tallet, og man skulle jobbe med banker, så var det stort sett å få tak i de der reglene som gjelder for renteberegning. De sto på norsk, og så leser man det, og så skriver man inn i COBOL at dette er en programmeringsspråk. Det var en overføring fra ett formalisert system til et annet. Faste rutiner legges inn i dataprogrammet. Går du inn på sykehus, så er det selvfølgelig mye verre. Derfor bruker vi data mye mindre grad på sykehus enn vi gjør i banker. Først nå, kan jeg si 50 år etter folk begynte å snakke om det, så begynner data å få en viss innflytelse på sykehus. I tillegg til at det letteste å automatisere i store organisasjoner, så er gevinsten også størst her. For de har det volumet som gjør at du kan få store gevinster. Så lager du et dataprogram som håndterer alt sammen, så har du spart veldig mye. Det er ikke 10-1 ordre hver dag du sparer på, det er kanskje 10.000 ordre hver dag du sparer på. Private organisasjoner kan velge å bare betjene en del av markedet. Hvis du har konto i Skandiabanken og selger varer på torget og ønsker å sette inn penger, så sier de at det ikke er mulig. Finn en annen bank. Det er en tjeneste de ikke tilbyr. Likevel er Skandiabanken og mange andre internettbanker blitt veldig store i Norge, men altså de tar standarddel. Og der finnes det ikke manuell behandling for unntak. Der sier de gå til en annen bank. Vi vil ikke ha denne businessen. Så det er den måten de løser på. De tar ikke 100%, de tar bare 90%. Men det offentlige er det verre med. For NAV kan ikke si nei, har ikke du internett, så kan ikke du få trygd hos oss. Sant? Så de må takle 100%, men de kan gjøre sånn på flyplassen. De kan si at du kan få ordnet denne søknaden via nettet. Og hvis ikke det går, hvis du ikke har nett, så kan du komme til oss. Du kan få en time i, skal vi se, i januar. Og da har du et instrument, sant? Det ideelle er at flere lager løsninger. Og det her gjelder enten du er NAV eller forsikringsselskap og hva som helst. Helst vil du ha kunden som går på nett og ordner saken selv. Hva er behandlingskostnadene? Marginale. Ok, du må lage programmene. Men har du millioner av kunder, så kan du dele den kostnaden på de millioner av kunder og transaksjoner du har. Det blir billig. Og så kan du si, i neste steg, så kan vi kanskje tillate e-post. Og det beste som kan skje er også at kunden møter opp, men av og til må vi tillate det også. For det koster så mye mer. Så ideen er forskjellige strategier for forskjellige kundegrupper. Ta McDonald's som et eksempel. Begrenset meny, mange valg. Med salat, uten salat, med dressing, uten dressing, og så videre. Enkle retter. Et minimum med personlig service, men det gir litt. De sier hei når du kommer, det er de opplært til. Det koster veldig lite, og de kan kalle det under rubrikken personlig service. Lave priser. Så går vi på en god restaurant, der det er en liten grad av formalisering. Det er stor meny, kompliserte retter, individuell service. Du kan si, nei, jeg kunne tenke meg å ha, kan jeg få den med salat, kan jeg få den med kokte potet, kan jeg få den med chips, kan jeg få den med, og så videre, bakte potet. Du har muligheten til å be om dine individuelle variasjoner. For det sitter en kokk der ute på kjøkkenet som skal lage maten, ikke til alle kunder på McDonald's, men til deg. Og da kan du si, du er vel der biffen lite stekt, eller mye stekt, eller et eller annet sånt. Men kostnadene selvfølgelig, du må betale for det. Spesielt i Norge, der arbeidslønningen er høye. Ingen liten grad automatisering i begge steder,
men McDonald's oppnår effektivitet med formaliserte prosesser. De har tunet og tunet virksomheten sin, de har gjort studier på hvordan du skal steke en hamburger fortest mulig, hva slags temperatur som er riktig, sant? Og husk på at de har stort sett ufaglært arbeidskraft, skal gis kort opplæring, så de må passe på å lage et idiotsikkert system. Men de har fått det til å fungere. Bilfabrikken igjen, høy automatiseringsgrad. Samtidig tilbyr de varianter. Henry Ford, any color, as long as it is black. Den gikk veldig fint 1920 når folk kjøpte sin første bil. Folk kan jo blaffe inn i hva slags farge det var, de ville ha en bil. Men i dag når du kjøper din XXX-bil, så vil du gjerne ha en rød denne gangen. Og du vil ha dieselmotor, og du vil ha USB-tilkobling, og du vil ha automatiske vindusviskere, bla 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 bla. Så det er mange varianter. Og det håndterer de. Ta et eksempel. Hvis du har 20 modeller, 6 varianter hver modell, 2 eller 4 strek, 10 utvendige farger, 4 innvendige farger, for eksempel det kan være skinn og sånne ting, bensin eller dieselmotor, 5 motorstørrelser, manuell eller automatgir, 3 setevarianter, 4 varianter for musikkanlegg, da får du altså 2.304.000 varianter. Og det kan hende at det aldri blir produsert så mange biler av den modellen her, den typen. Så gjennomsnittlig antall biler per variant kan være mindre enn 1. Samtidig kan vi få vår bil. Og vi kan kjøre ut med den nye Volvoen og si det er bare jeg i hele verden som har akkurat sånn bil som det her. Med den fargen, sant? Grønn utvendig og rosa skinntrekk for eksempel. Sikkert ingen annen har valgt den kombinasjonen. Og da kan vi si at denne bilen er unik. Det er min bil, det er min Volvo. Så bilfabrikken håndterer det med et veldig avansert datasystem for å takle det. Og da kommer det, på det samlebåndet, så kommer det samlebånd med sånne karosserier, rød, grønn, blå. Så kommer det en annen samlebånd med dieselmotorer og bensinmotorer og forskjellige motorstørrelser. Og så må de passe på å putte riktig motor i riktig bil. Og det ordner datasystemet. Men de har holdt på i 100 år, så de har lært litt. Equipment à la carte. Noen tilbyr det. Cooper, Mini Cooper, kan du designe din egen bil på nett. Så det er ytterpunktet. Alle biler lages i dag på ordre. Forhandlerne kan bestille noen biler selv. Så hvis du går inn til forhandleren og må ha en bil med en gang, så sier de at vi har en, men den er blå. Kan ikke du velge farge. Du må ta den. Og det har også ført til dette med kundeorientering, at japanerne må flytte sine fabrikker fra Japan til Europa. For det at bilfrakt fra Japan til Europa tar lang tid, og du er ikke villig til å vente så lenge på den Toyotaen din, derfor blir den produsert i Europa. For at du skal få den hvite med de skinntrekkene. Så stort sett i dag, kunde- og bilseller spesifiserer bilen, bruker et dataprogram, på nett selvfølgelig, og så går denne ordren til bilfabrikken, og så produserer de bil for deg. Automatisk kobling mellom ordre og produksjon. Ordrene er formaliserte. Helt umulig uten IT. Så med formalisering så kan vi øke effektiviteten. Selvfølgelig der vi kan automatisere spesielt. Du kan tape fleksibilitet, men hvis programvaren din er kompleks nok, kan du også tilby fleksibilitet. Så bilfabrikkene i 1920, én farge, én modell, én type motor. Og nå, 90 år senere, så kan vi velge alt. Og det er fordi vi, så det har dataprogrammene gjort det mulig å gjøre mer fleksible løsninger. Men, jeg kan ikke si, jo jeg liker den der nye V70 Volvoen, men jeg kunne tenkt meg å ha en halv meter lenger. Nei, det er utenfor det variantspektret. Så vi pleier å skille mellom serieproduksjon, da har du standardiserte produkter, variantproduksjon, alle bilfabrikkene, da har du standardiserte varianter, men du kan velge ganske fritt mellom de variantene. Altså putte en dieselmotor i den røde bilen, det går fint. Og så har vi kundeorientert produksjon, det er det siste, det er der kunden kommer med spesifikasjoner. For den møbelfabrikken vi skal lage, så har jeg laget et datasystem der vi tillater kundeorientert spesifikasjon, altså kunden oppgir lengden på det bordet og bredden på det bordet han skal ha, og fargen.
det skaper en del problem. Det betyr altså at det i dag, når de skal sage sånne bordplater, så har de et ferdig program for å sage bordplater. De store plater, så sager de opp som utnytter platene ganske godt. Og det kan de gjøre så lenge vi har standardisert lengde og bredde. Ja, her var de smale bordplatene, bruker vi det programmet. Og her var de brede bordplatene, bruker vi det programmet. Men hvis kunden skal bestemme en bredde og lengde på bordplaten, så kan ikke vi lage et program på hver kunde. Altså må datamaskinen lage det programmet. Så skal vi tilby den varianten, så må vi automatisere produksjonen. Og det er akkurat det vi diskuterer, for de som sitter i produksjonen, de mener det er umulig. Men jeg mener ikke det er umulig. Men vi skal begynne med sånn serieproduksjonsliggende tanker, men så skal vi etter hvert se på muligheten at datamaskinen lager programmet for å styre. Det er en sånn kappsag. Jeg har ikke peiling på hvordan den fungerer. Men vi har denne store 120x240-platen vår. Og så skal vi sage ut komponenter på den her. Og det er klart at den sagen kapper sånn, men ikke sikkert en klar svinge der, så må man sikkert kappe frem til dit. Så må man kappe sånn, og så må man kappe sånn. Men det der kan programstyres. Og så sier de vi har runde bord. Eller si vi har et bord som ser sånn ut da. En bordplate. Og så skal vi legge på list. Så de har en rulle med list. Og så limes den på her, og så trekkes den rundt her. Og så sier de, det er nesten umulig å vite hvor lang list du skal ha. Det de gjør er at de legger på listen, og så kapper de, og så ser de hvordan det blir skjøtene. For at her, du har ikke noe, altså når du skal skjøte den, men her ligger det en list, og så kommer du inn med den siste listbiten her, så kan ikke du godta noe særlig glipe der. Det vil ikke se pent ut, sant, at det er et hakk. Så de sier, nei, vi kjører det her, og så ser vi, den blir litt for kort, så lager vi den litt lengre, og den blir litt for lang, og så lager vi den litt kortere, så blir den passelig. De må tune produksjonen. Men så spør jeg, og det er et veldig viktig spørsmål, en klue her. Må dere gjøre det for hver bordplate? Nei, sier de, når vi først har gjort det for denne her 100x50-platen, så vet vi at listen skal være sånn 200-320 cm. Etter tuning. Da mener jeg at det må være mulig å regne ut. Ut fra... Det er sikkert ikke sånn at du bare tar omkretsen. Det er sikkert mer komplisert enn det, så at du har noen buer her. Og jeg er helt sikker på at hvis det er veldig krasse hjørner, så bruker du mer list enn om det er runde hjørner. Da bruker du kanskje mindre list, så det må vi kunne regne ut. Men i og med at det blir riktig for hver bordplate etter de har funnet det målet, så må det være mulig å regne ut det målet på forhånd. Det er min påstand da. Men det får vi nå se om det går. Så det vi diskuterer nå da. Men da må jeg altså automatisere og lage formler for alt. Hvis det viser seg at vi ikke løser det problemet med å regne ut lengden på den listen, da kan ikke vi la kundene få lov å bestemme lengden på bordplata. For da måtte vi for hver kunde, for hver bordplate sitte der og justere. Og det tar tid og koster penger, og det må noen betale for. Ja, vi kan si til kunden, jo da, du kan få lov å bestemme den der, men det koster 5000 kroner ekstra, for det er det vi må bruke på å lage de programmene som skal til for å kappe den der platen. Så det går ikke an. Så da må vi gjøre det automatisk. Så det blir noe vi skal finne ut av da. Kundekontakt, ta den før. Jeg kan nevne noe før pause, så tar vi pause, så kan vi diskutere den etterpå. Vi har et forsikringsselskap som har tidligere kontakt med kunder via personlig oppmøte, så de har gått og møtt opp på kontoret og snakket med saksbehandleren om sin bilforsikring. Eller de har ringt. De har hatt det her for å yte personlig service. Men så ser de to ting. For det første, koster det her mye penger? Oppmøte, de må ha lokaler. Og hvis du snakker med saksbehandleren en halvtime, og saksbehandleren skal ha en lønn på 200 kroner timen, pluss sosiale omkostninger, si 400-500 kroner timen totalt sett, så er det ganske dyrt. Og det må du betale for som kunde. Telefonen også er dyrt. Fordi at du kan ikke effektivisere en telefonsamtale.
enn det er veldig liten grad, for du er avhengig av den måten kunden legger frem problemet på. Og så ser de en ting til, og det er kanskje viktigere, at kunden etterspør ikke nødvendigvis muligheten til å møte opp på forsikringskontoret. De etterspør ikke nødvendigvis telefonnummer, de ser etter webadressen eller e-postadressen. Jeg gjør det, jeg kunne aldri tenke meg å ha noe med et selskap å gjøre, så jeg måtte ringe. For det ringer tar tid, du må sitte og vente i telefonen, hva gjør du da? Vel, du kan ha telefonen på høytale og gjøre noe annet, men i praksis klarer ikke du det. Så jeg, hvis jeg ringer noen, og det tar 10 minutter, det er ganske mye, det er 10 minutter. Sant? Det koster deg 100 kroner, du kunne gjort noe nyttig for de der 10 minutterne. Så jeg vil ha elektroniske løsninger, men det er klart at hvis jeg er ute for en bilulykke og blir invalid, og så skal jeg diskutere hvor mye sånn, jeg skal få ut den ulykkesforsikringen jeg kanskje hadde med to forsikringsselskap, da har jeg ikke lyst til å gå på nett. Da, i sånn tilfelle, vil du gjerne møte opp og diskutere og sånne ting, mulighetene og hva du kan gjøre og hva slags søknadsprosesser og sånne ting. Så vanskelige ting må du selvfølgelig personlig service for, både telefon og oppmøte, akkurat som på flyplassen, mens lette ting, det tar vi på nett. Så hvis jeg ønsker å endre kilometerne på bilforsikringen min fra 20 000 til 16 000 kilometer per år, så vil jeg gjøre det på nett. Med minst mulig arbeid for meg. Og hvis jeg lurer på hva vil det koste, eller hva sparer jeg på å fjerne kaskoen, så vil jeg helst gjøre det på nett, men jeg kan godta og sende dem mail om det. Men jeg vil ikke ringe eller ha personlig oppmøte de sakene. Så dette her er en vinn-vinn-situasjon. Kunden får bedre løsninger, forsikringsselskapet sparer penger, kunden slipper å betale for unødvendig behandling. Det er ikke sikkert at personlig service er det kunden etterspør. I alle tilfeller. I noen tilfeller ja, ikke i alle tilfeller. Skal vi ta pause på det, og så skal vi se litt på det her i neste time.